er det vanlig å tenke at det finnes rasisme i Norge, tenker du, Lydia? Tenker, men ja. Og det er vanlig å tenke at det finnes? Ja. Jeg tror i hvert fall at de som opplevde tenker på det veldig mye. Det er så logisk det du sa nå, men jeg føler at det ikke er sånn, særlig logisk. Sånn, det var episoden ferdig, ja, da har vi avklart. Vi har løst ja. Problemet. Jeg må komme tilbake igjen til det, Lydia. Det var veldig bra svar. Har du opplevd rasisme? Masse, ja. Ja, hele tiden. Hele tiden? Hele tiden. Ja, me too. Men vi kommer tilbake igjen til det. Me too, faktisk, kanskje jeg. Vi må introdusere det. Yeah. Ehi, artist. Yay. Fra Stovner. Hei, hei. Vi digger musikken din, og digger at du er med oss i dag. S-Town. S-Town. Ja, jeg tror ikke jeg har vært der, men jeg digger S-Town, fordi du er derfra. Du burde dra dit. Ja. Det er kult. Er det en invitasjon? Ja. Jeg kan ta deg med til Stovner-senteret. Oh, yeah. Oh yeah. Gleder meg. Kan jeg få være med? Yeah. Jeg føler meg uten at det. Du kan også få være med til Stovner-senteret. Stovner-senteret. Det er seriøst verdens beste senter. Ja. En liten reklame. Vi må bare kaste inn det. Hashtag spons, eller? Nei. Hashtag vil respons med Stovner-senteret. Det var egentlig, det er veldig koselig at vi har en liten natte nå. For jeg synes faktisk det neste spørsmål, eller dagens problem, er litt tøft, faktisk. Ja. Men jeg gleder meg til å snakke med dere om det. Ja. Da får vi rive av plastret. Gjør det. Kjære unormal, jeg er så utrolig lei rasisme. Jeg opplever rasisme hver dag og blir så lei meg når folk sier at det ikke finnes hverdagsrasisme. For det er det. Særlig på sosiale medier, og hvis jeg er sammen med venner på bildet, så er det alltid noen som kaller meg N-ordet og utlending for å nevne noen. Det er masse mer stygge ting også, men jeg har ikke lyst til å si det her. Jeg er så lei meg, gråter selv om jeg ikke bør gråte. Hva feiler det folk som ikke kan respektere folk som ikke er helt lik det selv? Selv om jeg vet at jeg ikke burde skamme meg, så skammer jeg meg. Jeg er født i Norge og valgte jo ikke det selv. Og for å være ærlig så føler jeg at jeg ikke ville valgt det heller, hadde jeg visst hvordan det ville bli. Livet er ikke lett, det sier folk, men det er grenser for hva man tåler. Jeg er mørkhuda og vært like masse som alle andre. Hva skal jeg gjøre? Hilsen jente 15. Åh, frysninger i helvende. Åh, jeg får så klump i halsen, ass. Hva er hverdagsrasisme i? Hvis du skulle beskrive det. Jeg hater jo egentlig det ordet, hverdagsrasisme, fordi det er med på liksom formilde rasisme. Det virker som det er mindre ille. Ja, og ja. Rasisme er ikke mildt, liksom. Rasisme er dritt. Og ja, jeg skjønner at man trenger et ord å bruke for å liksom forklare den rasismen man opplever hver dag, da. Men, jeg er enig med det da, jeg skjønner hva du mener. Rasisme er liksom rasisme uansett. Om det var litt sånn, ja, en liten mild Insta-kommentar. Ja, det finnes eller, ikke, det er ikke mild rasisme eller, altså alt er rasisme liksom. Og man må slutte å tenke at at det er noe, ja, at noe er mildere enn andre. At noe er, noen former for rasisme er bedre. Det er jo helt psyko. Jeg føler jo det at det å bli kalt N-ordet til ansiktet mitt, det påvirker meg like masse som spørsmål om hvor jeg egentlig er fra. Liksom. Gud. Ja, så det er liksom. Men det er interessant da, hverdagsrasisme. Jeg har ikke et bedre ord for det, så vi, det er det jenter 15 har brukt. Mikroaggresjon. For det som ikke vet det, så er det litt det samme. Det er at du får små stikk hele tiden som er rasistisk. Ja. Har du vært vitne til rasisme før, Lydia? Ikke i sånn stor grad. Bare at jeg er vitne til det via nyheter om at det finnes mye syke folk som gidder å lage et problem av at andre ser litt annet ut på hudfargen. Altså, det er jo naturlige ting. Det er jo bare fordi at sola er annerledes i verden, og folk skal beskytte seg annerledes for sola og sollyset. Det handler jo ikke om at man er en annen type menneske. Altså, det er som å si at jeg har jo lyst hår, for eksempel, fordi at nordisk klima og sånt er sånn og sånn, og det er veldig typisk her. Mm. Det betyr jo ikke at det er liksom, wow, så spesielt det. Nei, det er jo veldig interessant at man snakker om rase og sånne ting. Ja. Fordi rase, det finnes jo ikke flere mennesker. Det finnes ikke flere homo sapiens, det fantes flere menneskeraser før. De er døde. Ja, de er døde. Ja. Homo sapiens er alle oss, og vi vant mot dem. Ja. Fuckers. Jeg tenker, personlig så føler jeg meg ofte ganske alene. Jeg tror det er nok med det at når du opplever rasisme, særlig, ikke sant, du kjenner igjen og jente 15 her sier jo, hva skal jeg gjøre? Og det er ganske mange ting å ta tak i her, for rasisme er komplekst og kjipt. Men hva kan man gjøre hvis man er vitne til sånn her? For jeg tror, jeg har lyst til å si til jente 15 at hun kan snakke med vennene sine, som hun er på bildet med, få litt støtte. Så jeg har litt lyst til å gi råd til deg som hører på, som har venner som opplever rasisme. Har du noen tanker? Hva gjør man? Hvis man er vitne til det. Jeg tror kanskje man må finne riktige venner å snakke med dem også. Fordi ofte så har jeg fått høre opp igjennom at, men
Egil, du bare tar det så, altså du tar det for mye til deg. Du så dramatisk. Oi, men må du lage dritt nå, Stian? Kan du ikke bare drite i det da? Kan du ikke bare la det være liksom? Mm. Og det der så kjipt, fordi når du opplever noe rasistisk, så det går løs på selvbildet ditt, og det er tall som viser at det går ut over livskvaliteten vår liksom. Altså vi lever kortere fordi vi opplever rasisme liksom. Og det så sjukt, og rasisme systemisk, og det altoppfattende, og jeg kjenner jeg blir så oppgitt, og jeg har egentlig bare lyst til å gå og grine i en krok. Men faen ass, finn noen riktige venner og allierne med de, og si det du trenger. Si at når jeg opplever sånne ting, så trenger jeg at dere der for meg, og jeg trenger at dere sier dette, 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 og gjør dette, dette, dette og dette, liksom. Og det var så bra konkret, for jeg kjenner meg igjen i den at folk blir sånn, åh, må du lage dårlig stemning nå? Mm. Åh, igjen, liksom, er du så hårsår? Det er ikke vi som lager dårlig stemning. Ikke sant? Det er folk, som å si at, åh, slutt å blada bry om at du blir mobba, åh, ja. Vi kan jo bare la det være. Det er ingen som sier det, åh, slutt å ta deg til deg at du blir mobba. Det er faktisk veldig sant, det er litt sånn rart at det snus, for det er litt andre som gjerne ikke mot meg, men jeg blir symptomet, jeg er den personen som lager dårlig stemning, for jeg kåler det ut. Ja. Og det er veldig kjipt. Og det er jo som du sier, det er jo psykisk helse det går utover, rett og slett. Men jeg har jo skammet meg, det snakket jeg vel litt om på YouTube-kanalen, for de som har sett oss på YouTube, NRK Unormal, om at jeg skammet meg over hudfargen min veldig lenge. Oh, yes. Jeg hadde ikke lyst til å være mørk. Jeg reiv av en, jeg pleide å putte på sånn klistermerke på huden min, når jeg gikk på barneskolen, og så reiv av, for jeg håpet at jeg var kvit under. Oh, for jeg var så lei av å være mørk. Oh. Så skam er jo en ting som flere har kjent på, og som kjenner på, uavhengig av hudfarge. Har du et tips, Lydia, for å komme over skam eller ikke skamme seg? Nå har jo ikke jeg vært i akkurat den situasjonen der jeg har blitt hengt ut for hudfargen min, og da tenker jeg jo bare herlighet, tenker at man liksom aldri blir ertet for utseende på den måten, fordi hvis man ikke opplever det, så tenker man jo kanskje ikke at det skjer så ofte, men, og jeg tenker jo herlighet, jeg elsker mangfold, jeg elsker annen type hår, annen type hudfarge. Jeg synes det er fantastisk. Jeg skulle lenge ønske at jeg var adoptert selv, for jeg synes bare at det var så fint. Og for jeg følte meg så annerledes i familien. Så jeg var bare sånn, jeg skulle ønske at jeg ikke var sånn som jeg så ut. Man vil jo alltid ha det man ikke har selv, men kom over skam. Det tror jeg man bare må tenke, hva er det som jeg har gjort nå? Eller, og hva er det som er en del av den som sier ting? Og for eksempel, jeg er jo halvtysk. Dette er jo ikke sammenlignbart i det hele tatt, men der er det jo veldig typisk at folk liker å late som at de er Hitler når de prater, og skal være sånn, ja, har du noen nazister i familien din da? Folk har ingen sperre da. Og da sånn der, ok, jeg kan bli lei meg og sur for det, men en, tysk er mer enn bare Hitler, og to, jeg har ikke noen nazister i familien, så vidt jeg vet, jeg er veldig fornøyd med familiemedlemmene mine, så det er jo litt det her med at hva er det som er rettet mot meg, og hva er det som er rettet mot den andre sin persons uvitenhet? Når skammen er uberettiget, eller liksom, når det ikke er den skammen. For det er lett å bære skam som man ikke skal trenge å bære, for noen andre har lagt den der. Ja, jeg vil ikke bære Hitlers skam på vegne. Altså, det er ikke min skam. Ja, det var bare veldig skift. Men hva gjør man når man opplever, for det er jeg sleit med lenger da, selv, å komme med comebacks, eller, for man blir så paff. Ja. Jeg har opplevd faktisk å ikke bli sluppet inn på bussen, fordi bussjåføren nekta for at min billett var ekte, og så slapp han på en kvit dame bak meg, og sa, men jeg stoler på det, sa han til henne. Og det endte opp med at folk bak i bussen faktisk ropte, slipp på noe inn, hva er det du hjelper med? Så da var jeg ganske sikker på at det var rasisme, men det ble så paff. Ja. Så jeg sa ingenting og satt med bare. Man vet ikke hva man skal si, fordi det er så out of place. Fordi det er jo ikke riktig. Altså, det er et annet menneske som skaper en helt uvirkelig dynamikk, ikke sant? Hvor man bare er sånn, nei, dette er faktisk ikke et ekte problem, det er bare noe skaper. Altså, den personen som han bare, den bussjåføren da, bare liksom, ja, du får ikke komme inn på bussen, fordi jeg tror ikke at du har en ekte billett, fordi du er brun, liksom. Det er jo ikke logisk i det hele tatt. Det er jo bare noe som er oppe i hans hode, ikke sant? Men har du noen ting som du enten skulle ønske du hadde sagt i visse situasjoner, eller har du noen ting som du har begynt å si når du opplever rasisme? Jeg tror klue er å si fra hver jævla gang. Altså, uansett hvor kjipt det føles. Og det er sånn, jeg har sittet i liksom
Altså, jeg har vært på dates, jeg har vært i liksom familieselskap, jeg har vært med liksom familier til ekser, hvor man bare opplever så mye shit, da. Altså, jeg bare kan, rop ut med en gang det blir sagt en ting. Man må bare si ifra. Altså, for å ta et eksempel, da. Min eks-svigefar, vi var i USA, og så snakket vi liksom om forskjellene, og da klarte han å si at han skjønte ikke hvorfor det skulle være Black Lives Matter og ikke All Lives Matter. Ja. Oi, det bare, er det veldig mange som har misforstått, da. Og jeg sitter der bare, nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre, Og jeg klarte ikke å komme med et comeback, men det jeg kunne ønske at jeg hadde sagt da, var at liksom, nei, det heter Black Lives Matter, fordi akkurat nå så betyr veldig mange andre liv mye mer, men svarte liv betyr ikke så mye, derfor må vi løfte det opp, sånn at det en gang kan bli All Lives Matter. Det er ikke sant? Black Lives Matter more. Ja. Det er Black Lives Matter punktum, så det handler ikke om at det skal bli noe mer enn noe andre, bare at det skal være på likt. Ja, og jeg kunne ønske at jeg kunne si det, da. Fordi jeg tror det er så viktig, og jeg tror ikke det gjør noe at du ikke klarer å si det der og da. Bare finn en mulighet til å gå tilbake og si det. Jeg tror det er det som er viktig, at vi alltid sier ifra. Men tenker vi at hun burde svare deg på sosiale medier, for vi vet jo hvordan troll funker. Nei. Altså, det er jo en konkret ting. Hva tenker du, Lydia? Jeg synes jo det er hyggelig det her med at få vennene i alle fall til å være med, sånn at hvis du selv synes det er veldig ekkelt å svare, så kan jo kanskje vennene dine svare på kommentaren og si sånn, skjerp deg, eller get the fuck away from me, eller bare blokk personen. Sånn, hvis det er noe på skolen, så går det an å si altså at du må ikke ha den personen til å følge deg. Det gjør ikke noe om du gikk fra 40 til 39 følgere, liksom. Det går bra, ikke sant? Få det vekk. Få det bort, få noen andre til å svare. Ja, kanskje svar først, og hvis den personen da bare hadde tøffet seg opp og vært idiot, så kan det jo hende at den personen blir veldig sånn. Men ikke, altså, ikke gi den personen mer å hisse opp på, for det er veldig typisk sånne mennesker som er ignorant og uvitende. At hvis du er sånn der, så kommer det kanskje til å være sånn enda mer tilbake. Men kanskje skriv, ja, hvis den personen hadde skrevet N-ordet da, sant? Sånn, det der er ikke greit. At man bare sier at det er ikke greit, punktum. For jeg tenker det er ikke noe viss å gå i konfrontasjon med dem, fordi de, når de på en måte, når de har gått så langt at de kaller noen for neger på en sosial plattform, så tenker jeg, da har de på en måte gjort det med, du vet at du ikke skal si det, liksom. Mm. Og da har de skrevet det i den viten om at det ikke er greit, og da, de kommer ikke dit for å lage hygge, liksom. Nei. Og det er jo litt sånn at de har jo bestemt seg, og man blir ofte et bilde på, hvis jeg klikker da, det har jeg ofte i bakhodet. Mm. Hvis jeg hadde klikket på bussjåføren, så hadde jeg bare bekreftet han sin forståelse om at jeg som mørkhudda er aggressiv, og ikke til å stole på. Da blir du hun sinte svarte jenta, akkurat. Eller han sinte svarte mannen. Ikke sant? Sånn at det er en veldig vanskelig jente 15, egentlig, og jeg selv har ikke svaret på det alltid, men hva som du kjenner igjen i det, Ehi, men jeg synes det å lese meg opp, hjelp veldig. Finne veldig. Ord, sånn som når du sa mikroaggresjon, det ordet redder meg. Ja. Fordi jeg bare, ok, det er et ord. Grunnen til at jeg får klump i magen hver gang jeg ikke spør hvor jeg egentlig er fra, er fordi det er mikroaggresjon, det er strukturell rasisme. Så kanskje les det opp, og så finn allierte, følg folk på Insta. Kan jeg komme med noen tips? Very please. Altså, følg Rasisme i Norge, Ida Evita, Thomas Salava, Tenasje. Det er masse folk på Instagram som er så sinnssykt mye bedre enn meg til å svare på akkurat det der. Men følg folk som kan mye om rasisme. Altså, ta kontakt med OMOD for eksempel, som er borgerrettighetsvernsorganisasjon i Norge. Altså, ta kontakt med organisasjoner, bruk de, for de finnes der ute. Og bare ikke gi deg, liksom. Og det er så vondt og vanskelig. Og selvfølgelig velg kampene dine med omhu. Hva du faktisk orker, liksom. Men, og spør om hjelp. For hvis du ikke klarer alltid, så jeg kan synes det er greit, faktisk, hvis jeg er på fest og folk spør meg masse om hufangen min, så at vennene mine bare, ja, men skal vi snakke om noe annet nå? Og det er sånn at det kan være fint å ha folk, men som du sa, jeg har rette allierte, kanskje. Men ja, vi skulle ønske vi hadde en konkret konklusjon, eller ordentlig råd å gi det i 15, for det er ikke lett for noen av oss, både vi som opplever det og ikke opplever det, å komme med en konkret, sånn fikser du det. Mm-hmm. Ja, jeg har et spørsmål. Som kviting, så lurer jeg på, hvis jeg hadde vært på den bussen der, sant? For du ville ikke bli aggressiv svart ung jente,
hvis jeg hadde kommet og blitt aggressiv, for det er jo det med det her med at all white privilege, og skal jeg liksom si ting og beskytte deg, for det er jo litt ekkelt det også. Altså, jeg har jo opplevd å gå på gata, og at det var en skikkelig sånn full fyr som drev å kaste slengbemerkninger mot en dame som hadde hijab og var mørk i huden. Mm. Og da ble jo jeg dritpist. Og han var jo så full at jeg, det var kanskje ikke så mye man kunne si uansett, men jeg ble jo siden jeg ropte på han og sa skjerp deg, dritt. Sant? Men Hva kan vi som er kvite gjøre da? Hva kan venninene gjøre? Jeg synes det var veldig fint det du sa. Det var jo først når folk begynte å rope bak i bussen at jeg kom inn. Mm-hmm. Han hadde jo tenkt å ikke slippe meg på. Jeg tror man må gjøre akkurat det. Og det er viktig hvis man det er viktig å kjenne liksom privilegiene dine. Og hvis du har hvite privilegier, som jeg jo også har fordi jeg er lysere enn veldig mange andre, og har vokst opp i Norge og er halvt norsk, ikke sant? Så må man bruke de privilegiene til noe bra. Og det er jo nettopp å si fra da. Og det er jo liksom, det er på en måte, altså svarte får ikke løst rasismeproblemet, fordi rasisme er ikke et problem blant svarte, det er et problem. Og det, jeg tror kanskje det er vanskelig å høre for veldig mange, men rasisme er et problem av, eller hos hvite mennesker, på en måte. Ja, det er jo vi som har skapt det. Utøvere av de rasismen, hvite, da, for det er jo akkurat som at hadde det vært sånn at, for et problem er jo for eksempel at kanskje noen med et navn som ikke høres norsk ut, ikke får jobb, ikke sant? Mm. Og det er jo ikke fordi at det er jo fordi at det er hvite folk som har fremmet frykt, ikke fordi at noen andre med et arabisk klingende navn sitter der i sjefstolen, sant? Det er jo problemet er jo at det er ikke balanse. Altså, vi har et mangfold, vi har masse forskjellige kulturer, og det sånn er jo hele verden, herlighet. Jeg tenker jo bare slepp inn hele verden, sant? Vi kan ikke bare spise potet og sill. Og, så da må du i hvert fall godta at folk er forskjellige, og heller bli kjent med kulturen, les deg opp på rasisme, historikk, finn ut hva som er problemet, og husk at du er ikke alene, selv om det hadde vært veldig fint å ha sagt at du var alene, men du er ikke det. Jeg synes det var en fin avslutning der, faktisk. Ja. Mm. Du er ikke alene. Nei. Og vi heier på det, og vi kjemper alle sammen her for at rasisme skal fuckings forsvinne. Unnskyld, noe sånt, bare nei. Skal forsvinne. Snakk med folk du stoler på. Ja, få støtte. Og som vi sa, følg folk som er bra på Insta og organisasjoner. Og så heier vi på det. Ja. Ja, rett og slett. Yay. Hei. Tusen takk for at du var med. Det var veldig fint å få dine erfaringer. Hvordan hadde en perfekt verden sett ut for deg, Lydia? Og det hadde vært ingen krig, for at de fleste, altså, alle kriger er kun fordi at folk ikke vil bli ordentlig kjent med naboen sin eller religion eller altså at folk, eller makt og penger. Ja, folk er, altså, og bare, jeg vil ha hageflekken din fordi det er olje i kjelleren. Tenk altså, hvis det var sånn, det hadde vært veldig bra. Men sånn, kan ikke vi burde bli flinke til å samarbeide og ikke kun tenke penger. Tenk på fellesskap, folk tenker på seg selv. Vi er en klode, vi er ganske liten i forhold til universet, og så liksom bryr vi oss mer om penger enn om at verden og mennesker skal ha det bra. Så hvis alle bare kan få gjøre akkurat som de vil, bare de ikke skader andre, så synes jeg det hadde vært bedre. Kan ikke alle bare være venner? Ja! Tusen takk for at du hører på oss. Takk kjære lytter. Ja. Hvis du har et personlig problem som du har lyst til at vi skal nøste litt oppi og gi råd om, så kan du jo sende det til oss. Ja, send det til oss på unormal@nrk.no på e-post, eller nrkunormal på Instagram. Og ja, det kan være hva som helst, om det er bare det at du trenger å dele noe med noen, og du vil ikke føle at noen andre hører på, så er det bare å sende hit. Del det med oss. Og så har jeg lyst å bare si på tampen av denne episoden her om rasisme, at på YouTube-kanalen til NRK Unormal, så er det faktisk en episode eller to, jeg husker ikke helt, om rasisme. Mm. Den ene snakker er om hår og rasisme, faktisk. Så hvis du er nysgjerrig på å lære mer, også 3-15, hvis du hører på, så sjekk den igjen ut. Og uansett hvordan du ser ut, du er nok veldig mye finere enn du tror. Du er nydelig. Ta det bra.